Hallo, jeg skal holde en kort introduksjon om forbedringsledelse. Og jeg er Rakel Lørum, jeg er organisasjonspsykolog i sykehuset. Jeg jobber mye med forbedring ute i de forskjellige avdelingene og tar samtidig en doktorgrad på temaet. Det første jeg vil gjøre er at vi bruker noen minutter i pasientens fotspor. Og da er det sånn at for et par-tre år siden så var det Kåre som ble syk. Han bodde i Oslo. Og den filmen vi skal se sammen nå, den viser det forløpet han gikk gjennom. Dette er Kåre. Han er 82 år, er enkemann, bor hjemme alene og har en datter som bor utenbys. Kåre har en kolsdiagnose. Han har jevnlig kontakt med fastlegen og får besøk av hjemmesykepleien en gang hver 14. dag for multidoseutlevering. Bortsett fra det klarer han seg stort sett fint selv. En ettermiddag blir Kåre tungpusten. Han blir engstelig, ringer 113, får ambulanse hjem og blir kjørt til legevakten. På legevakten konkluderes det med at han har et kolsanfall. Han overføres til kommunal akutt døgnenhet, eller CAD. Hjemmesykepleien blir ikke orientert om innleggelsen. På CAD bruker lege og sykepleiere mye tid på å finne ut av Kåres medisiner. Det blir mange telefoner til apotek og hjemmetjeneste. De er også usikre på om medikamentlisten i Gerica er oppdatert. I løpet av dagen blir Kåres tilstand forverret. Han blir mer tungpusten og medtatt, og sendes med ambulanse til medisinsk avdeling ved Oslo Universitetssykehus, eller OUS. Ettersom det ikke finnes et felles elektronisk system som sikrer informasjonsoverføring mellom CAD og sykehusene, får han med seg en konvolutt med epikrise og sykepleierrapport. På OUS avdekkes det at Kåre har en lungebetennelse i tillegg til kols. Kåre får de samme spørsmålene han har fått før, og opplever å stadig måtte gjenta seg, gang på gang. Hittil er det ingen som har fortalt han hva som skjer videre. Bydelen får ikke beskjed om at han er innlagt på sykehus. Kåre får behandling for sin kolstilstand samt antibiotika og blir raskt bedre. OUS starter planlegging av hjemreise og kontakter bydelen slik at de kan forberede hjemkomst. Saksbehandler i bydelen påpeker at de ikke har fått noen beskjed om innleggelse tidligere, som rutinene tilsier. Den kvelden er det travelt på sengeposten. Kåre faller ut av senga og er så uheldig at han pådrar seg et lårhalsbrudd. Han overføres til ortopedisk avdeling for operasjon. Kåre har fremdeles ikke fått informasjon om hva som skjer videre i forløpet. Ingen spør han om hvordan han egentlig har det, eller hva som faktisk er viktig for han nå. Det blir heller ikke sendt oppdatert helseopplysning til bydelen om Kåres endrede situasjon. Etter operasjonen har Kåre behov for rehabilitering, men på OUS er de usikre på hvilket tilbud kommunen kan gi. Saksbehandler i bydelen opplyser at det ikke er ledig rehabiliteringsplass på helsehuset, og ber OUS sende en henvisning til Forsterket rehabilitering Aker, eller FRA, for opptrening. Henvisningen sykehuset sendte var mangelfull. Så, når Kåre kommer til FRA, viser det seg at han er for syk til å nyttiggjøre seg av tilbudet der. Nå begynner Kåre å bli sliten. Han er lettere forvirret og skjønner ikke helt hvorfor han blir sendt hit og dit. Så blir han overflyttet til helsehus. Her blir det holdt et samarbeidsmøte med Kåre, lege og sykepleier. Men hverken bydelen eller Kåres datter kan være til stede på møtet. En av sykepleierne stiller han et spørsmål som ingen andre har stilt hittil. Hva er viktig for deg da, Kåre? Men dette synes han er vanskelig å svare på. Han evner ikke å se hva som er viktig for ham akkurat nå. 14 dager med rehabilitering på helsehus følger. Helsehuset vurderer å forlenge oppholdet med noen dager, men bydelen kan ikke tilby han det. De må frigjøre plass til en annen som trenger det mer. Det besluttes at Kåre må reise hjem. Kåre får vite avreisedato dagen i forkant og føler seg utrygg. Han er usikker på om han kan klare seg hjemme alene, nå som han er dårligere til beins. Han får vedtak på hjelp fra hjemmesykepleien til å utføre personlig hygiene og ta medisiner to ganger daglig. Hele reisen har tatt 3 uker, men nå er Kåre endelig hjemme. Han er sliten, kjøleskapet er tomt, og ettersom både helsehus og bydel har fått altfor kort tid til å planlegge overføringen, rekker det ikke å legge til rette med nødvendige hjelpemidler. Hjemmesykepleien får vite om hjemkomsten samme dag, men får likevel foretatt det første besøket hos Kåre den ettermiddagen. Det er mye å ordne opp i, og mye å få oversikt over for sykepleieren. Det er gjort endringer i Kåres legemiddelliste, og han trenger omfattende hjelp til stell.
Det ikke satt av tid på hennes arbeidsliste til å utføre et så tidkrevende besøk, så noen oppgaver må vente til neste dag. I bydelen foreligger det ikke rutine om gjennomføring av en strukturert førstegangssamtale. Det foretas ikke en systematisk klinisk vurdering eller en tverrfaglig vurdering av Kåre, og nødvendig informasjon dokumenteres dermed heller ikke i journalsystemet. Det er også uklart hvem som er Kåres kontaktperson, da det ikke er utpekt en tjenesteansvarlig eller primærkontakt. Tiltaksplan, IPLOS og ADL blir dermed heller ikke i tilstrekkelig grad oppdatert. Først 2 uker etter hjemkomsten blir Kåres fastlege orientert om sykehusoppholdet. Fastlegen er som regel den siste som holdes oppdatert i pasientforløpet. Det foreligger ikke tilstrekkelig gode rutiner i hjemmetjenesten som sikrer at Kåre blir tilsett av fastlegen etter utskrivelse fra sykehus. En pasientreise kan by på mange hindringer når de ulike helseinstansene ikke kommuniserer godt nok. Dette er krevende både for ansatte og pasienter. Med bedre rutiner på plass vil pasientforløp som Kåres kunne bli enklere og bedre for alle involverte. Det er nettopp dette som er formålet med læringsnettverk for gode pasientforløp. Vi ønsker å imøtekomme brukernes behov for helhetlige, koordinerte og trygge tjenester ved å støtte kommuner og sykehus i å forbedre overgangene. Det handler om å utforme tjenestene sammen med den enkelte bruker med utgangspunkt i spørsmålet «Hva er viktig for deg?». Et spørsmål som jeg har sett stilt før, som jeg gjerne vil at du tenker litt rundt, det er du lederen som forbedrer helsetjenesten? Og så vil jeg si med en gang at hvis du er det, så skal du vite at i Sykehuset Østfold så er du på et stort lag som gjør akkurat det samme som deg. Det er mange eksempler. Vi har for eksempel Asbjørn på ortopeden, som er avdelingssjef og overlege selv, som har tatt med seg sine veldig dyktige folk og jobbet med hofteforløpet og fått veldig gode resultater på det. Vi har Ida på psykiatrisk avdeling, som sitter akkurat nå i en situasjon der kapasiteten er svak, eller det er helt overfylt med pasienter, og som bygger opp et flott system for kontinuerlig forbedring sammen med egentlig med tverrfaglig team i avdelingen. Flere eksempler er Astrid Eri Monsma på akuttgeriatri, som over lang tid har jobbet med å få på plass en forbedringskultur, og gjennom den får til det her. De jobber med samstemming av legemiddellister, de har fått fine resultater på tema knyttet til ernæring og mange andre ting. Vi har også en direktør som er veldig opptatt av det her, og som i disse dager gjør et stort arbeid for å få bedring på våre resultater på nasjonale kvalitetsindikatorer, for eksempel. Det jeg prøver å si er altså at du er på et lag der det er mange som får til veldig fine resultater på det her med forbedring. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt grann om hvordan det er for menneske å drive og endre seg. Og da velger jeg å bruke meg selv som eksempel. Og jeg vil si at jeg tror at for meg i hvert fall, så er det sånn at jeg litt avhengig av hvordan kravet til forbedring, eller forventningen om forbedring blir presentert, så vil min natur jobbe med eller mot. Hvis jeg får liksom den beskjeden som ligger til venstre i bildet ditt nå, her borte, hvis jeg får et generelt krav om å endre meg og bli flinkere eller om å jobbe fortere, så vil det ha veldig liten, eller være veldig demotiverende for meg. Det som jeg synes jeg ser når jeg er ute på avdelingene, det er at når lederne formidler et budskap som ligger her på høyre side, som handler om at jeg skal kunne slippe dobbeltarbeid, jeg skal kunne slippe at liksom, vi ser de samme feilene bli gjort om og om igjen, det skal bli enklere for meg å gjøre en god jobb, samarbeidet rundt pasienten skal bli bedre, den type ting er
gjør meg mer motivert for å drive med endring. Og det tror jeg er naturlig, og jeg tror det er viktig hvordan man snakker om endring for å få med seg folk. Et utgangspunkt for forbedringsledelse må jo være noe annet enn å være en forbedrer, det man i mange sammenhenger kaller for forbedringsarbeid, altså den som går inn og gjør selve forbedringen. Og det kan jo godt en leder gjøre selv. Men ledelse, tenker jeg, at har et annet innhold enn å gjøre selve forbedringsarbeidet nødvendigvis. Jeg har med meg 5 spørsmål som jeg har lyst til å stille i den anledning. Det første spørsmålet mitt, det er hva om dine medarbeidere fikk enda bedre kunnskap om hvordan de selv kan gjøre for å øke kvaliteten i helsetjenesten? Tror du det vil... Nå kjenner jo ikke jeg din seksjon, så jeg vet ikke om det er noe å gå på der. Men tror du det vil gjøre en forskjell? Vi har sett steder der de får inn folk som er veldig flinke på liksom, håndverket i forbedring, og der det blir lettere, tror jeg, for leder, og at det skapes forbedring. De får god kunnskap til hvordan de skal gjøre det. Det neste spørsmålet jeg vil stille, det er hva om dine medarbeidere hadde en ledelse som var enda tydeligere, og det gjelder jo ikke bare deg, det gjelder hele systemet, en ledelse som var enda tydeligere på at de ønsker at alle, hver enkelt og sammen, skal forbedre måten vi selv jobber på. Ville det gjøre noe forskjell å få liksom tydelig den forventningen til dine medarbeidere? Tror du det? Det tenker jeg også at det handler om ledelse i så fall. Hva ville skjedd, tror du, hvis dine medarbeidere hadde enda enklere arenaer, da, som en naturlig del av hverdagen, der de treffer akkurat de folka som de trenger å snakke med, for selv å kunne øke kvaliteten i pasienthelsetjenesten? Er det mulig å se for seg det? Er det et potensial der? Det tenker jeg at handler om ledelse. Det å skape arenaer, fornuftige arenaer som er en naturlig del av hverdagen. Hva om dine medarbeidere hadde en ledelse som enda oftere etterspurte kvalitetsforbedring? Hva gikk sammen med de dyktige folka og spurte hva slags resultater har vi fått til nå? Og etterspurte, og nysgjerrig undret seg, la til rette for at den skulle forbedre tjenesten selv. Da. Og det siste, hva om dine medarbeidere ble feiret enda oftere når man faktisk klarte å løse et problem, eller når en kunne vise, se her, pasientbehandlingen er blitt bedre. Vi har klart å skape en endring. Sånn som jeg leser litteraturen, så tenker jeg at det her kan være 5 relevante spørsmål i forhold til ledelse av forbedringsarbeid. Jeg tenker også at hvis man får til dette, så får du til det som man i litteraturen mener å ha hva skal jeg si, sikker kunnskap om. Og det er, i helse så har vi folk, veldig dyktige medarbeidere, høykompetente mennesker som har mye fagkunnskap. De vet veldig mye om den faglige jobben de skal gjøre. De har ferdigheter, og de har verdier på plass. Det betyr at disse medarbeiderne har en veldig fin bagasje i forhold til å gjøre forbedring av diagnostikk og behandling. Det som er en annen type kunnskap enn det mange har med seg fra utdannelsen, det er forbedringskunnskapen. Den handler om hvordan forbedre systemer og prosesser. Redusere uønsket variasjon, det her begrepet som de fleste av dere sikkert har hørt om etter hvert. Hvordan man kan skape læring gjennom erfaring og organisatorisk læring, altså ikke bare at jeg lærer, men at hele organisasjonen lærer, og hvordan man får til endringer, eller hvordan man, altså psykologien i endring da. Hvis man legger disse to sammen, så vil du mene forskningen å vite
få dette som heter selvforbedrende systemer, der man både kan forbedre det faglige, men også systemene som ligger rundt, og som gjør den store forskjellen på om flinke fagfolk får utnyttet sin kompetanse eller ikke, eller i hvilken grad det skjer. Et bilde som oppsummerer de fem spørsmålene, altså som leder, hva forskjellen fra å lede forbedring og gjøre forbedring? Fem ting som ser ut som det viktig, det også at leder kan gi kunnskap om hvordan forbedre eget arbeid. Leder kan fordele ansvar, peke på spesielle medarbeidere som får kunnskap og som får rollen og myndigheten til å drive selve forbedringsarbeidet. Leder kan lage de her små, enkle arenaene i hverdagen der de riktige menneskene treffer hverandre og kan jobbe med forbedring. Leder kan stille forventninger og etterspørre resultater, og leder kan feire og gi positiv oppmerksomhet når en endring har skjedd. Det som mest sannsynlig ville skje da, det at din virksomhet blir selvforbedrende og jobber på den måten som forskrift om ledelse- og kvalitetsforbedring i helse- og omsorgstjeneste i Norge sier at det den arbeidsformen vi skal følge. Da det bildet dere ser nå, det det som bildet som har egentlig mange navn, noen kaller det PDSA, noen kaller det Deming-sirkel, noen kaller det forbedringsmodellen. Det akkurat det samme, det en god og velprøvd modell som beskriver håndverket i forbedringsarbeid. Og på mange måter så tenker jeg at den ligner litt på det man gjør i medisinen. Du identifiserer problemet eller setter diagnosen. Du tar stilling til hva ønsker du å oppnå. Du finner ut hvordan du skal måle for å vite at nå situasjonen forbedret. Og du iverksetter tiltak som du tenker at dette kan kanskje virke. Og så etterpå så tester du. Du iverksetter tiltak, du gjør en test av ideer i liten skala for implementering. Planlegger tiltak, gjennomfører eller tester om det virker, og så sjekker du gjennom målinger om effekten den du ønsker deg. Og hvis den det, så bredder du det ut i virksomheten din. Og hvis den ikke akkurat det du ønsker, så justerer du sånn at du får ønsket effekt. Så det er en veldig enkel og veldig kort gjennomgang av denne PDSA, eller Deming-sirkel, eller hva du måtte kalle den. I vårt sykehus så det sånn at du som leder, hvis du ønsker deg råd, veiledning eller praktisk støtte, så kan du kontakte prosessdirektør og klinikksjef for akuttmedisin, Liv Marit Sundstøl. Det et tips fra meg til deg. Hun kan både ringe så du kan sende mail. Og så har jeg lagt inn en liten liste for de som skulle være liksom ekstra interessert. Med en bok og litt artikler og litt andre ting som dere kan lese hvis dere ønsker mer kunnskap om det på den måten. Jeg vil bare trekke fram, jeg tror det enkleste dokumentet du kan ta her, det den som heter Forbedringsguiden fra helsedepartementet. Den finner du på www.pasientsikkerhetsprogrammet.no. Jeg håper vi ses igjen i forbedringsarbeid rundt omkring i sykehuset.